Gullag fra to generasjoner med masse humør og høy showfaktor. Og gamlingene fra 99-laget gir dagens landslagsjenter litt å tenke på. For Kjersti Grini, Susanne Goksør, Trine Haltvik og de andre oldgirlsene slår Gro Hammerseng og kompani i Larvik. Vi burde kanskje ha trent litt først. Er du kondisen som søker? Nei, jeg synes ikke det så ut som vi prøvde å løpe så veldig heller. Det var mer at vi overvurderte litt evnene, tror jeg. Etter kampslutt slo lagene seg sammen for å hylle gamle sjefen. Det er jo kjempetrivelig. Jeg synes det har fått veldig mye hyllest i løpet både av mange år, og ikke minst det siste året. Og veldig trivelig er det ikke minst å se spillerne, selv om de var dårlig bit, så man har hørt dem etter den.